Ja, dat betyder att stanna klar. Lätt öppning, Norten. Norten, kom igen! Får du knäna ut? Viktig! Stiv upp! Rolig ut! Vänd på signal! Kör ner! Lätt! Kom igen, Morten! Det är 5 kilo pers. Jag ska gå! Ja! Perfekt! Ja! Dommerne får være veldig fornøyd. Godt et løft. Men Morten! Kom igjen, Martin! Og Martin ligger på en førsteplass i 100 kilo. Møt brystet! Ja! Lätt! Bra! Nydelig, Martin! Du är i ledelsen i... Du är personlig rekordförsök. Kom igen då! Tack! Kom igen! Ja! Ja! Let's start now! Bra! Ja da, den er ok. Ja, snart er klar, og nå begynner kampen om middagene. Martin vil rykke opp den. Kom igjen, Martin! Klemmer du til fra bånd? Kom igjen da! Og dra! Bra, bra, Martin! Ja, da er det på bransjen. Da er det på annen plass. Kom igjen, Martin! Kom igjen nå! Og dra, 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 ja! Skal vi se hva dommerne synes? Ja! Ja, personlig rekord.